Etter 40 minutter hadde Linn fortsatt ikke tatt et eneste grep bortover fingertakstraseen. Og de andre ble mer og mer sikre på at hun kom til å snu. Må jeg vende den fornående opp i det? Kom igjen! Tredje hanke! Der, ja! Men jeg klarer ikke foten! Så, vri foten litt på! Vri på foten! Å, fitt i helvete! Du henger tøvet! Ingen fare! Nei, det her faen ikke... Kom igjen, Linn! Og nå må du tørre å lene ut i veggen! Ikke faen, hva gjør jeg nå? Jeg orker ikke mer! Linn! Ja! Rumpa ut i lufta! Nei, det kommer ikke til å skje! Linn! Ja! Rumpa ut i lufta! Jeg klarer ikke det! Men hva skjer med tauet nå? Det går på utsiden! Ikke bry deg om tauet! Hva skal jeg gjøre nå da? Skal jeg slippe ut av stigen? Ja, det du skal gjøre nå! Linn, se på meg! Få høyre fot ut av stigen og opp! På hit, opp der denne karabinkroken er! Der stigen hang! Armer heter det! Stram! Slapp av litt! Nei, jeg vil videre! Ja, men du må prise ta bilen først, ellers så kommer du ikke videre! Fy faen, jeg tør ikke! Ikke faen om jeg tør det! Det gjør du, Linn! Nei, jeg har ikke sjans! Ja, men da er jeg jo friluft! Nei! Du har to sikringer! En ved ditt venstre kne, og en til høyre! Den til høyre må du løsne, ikke den!